akkurat denne siden ved rettsapparatet er professor i rettssosiologi Thomas Mathisen kritisk til. Han mener at forhørsretten bruker for lite tid på å avgjøre saker om varetektsfengsling. Det gjelder særlig de store byrettene og Oslo byrett spesielt, der det rett og slett, sier han, er automatikk i sakene. De går på løpende bånd, og uten at den siktede har, selv om han har advokat, sjanse til å få sin sak skikkelig hørt. Jeg kan nevne som illustrasjon at gjennomsnittstiden for sakene i Oslo forhørsrett var for noen år siden, da jeg laget en undersøkelse av dette, ca. 24 minutter per sak. Og i forlengelsesaker, det vil si saker hvor man skal ha ny varetektsfengsling for en ny periode, så var gjennomsnittstiden nede i 19 minutter. Og til tross for at forlengelser jo er en ytterligere skjerpelse av det hele, så var altså saksbehandlingen helt proforma. Og jeg var rystet, sant å si, over det som foregikk i Oslo forhørsrett. I tillegg til det så er det etter min mening grunnlag for meget sterk kritikk når det gjelder tidene for varetekt. De sitter jo veldig lenge i varetekt. Gjennomsnittstiden i 1990, som er det året jeg har tall for, var 54 døgn i varetekt, nesten 2 måneder, gjennomsnittlig. Det betyr at et meget stort antall satt i månedsvis i varetekt og fikk da bare rutinemessig dette fornyet. Men hva skal til for å holde folk i varetekt utover, ja, for eksempel imellom arrestasjon og til hovedforhandling? Det som skal til er først og fremst at politiet ønsker å få en person varetektsfengslet. Det har i seg selv en veldig tyngde. Og mitt sterke inntrykk fra forhørsretten, hvor jeg laget denne undersøkelsen i sin tid, det er at politiet, eller aktoratet, da, har hele den, på en måte det symbolske herredømmet. På dommerens bord ligger papiren i saken. Det vil selvfølgelig være politiets versjoner og rapporter. Og politiet har liksom hele, som jeg sier, det symboliske herredømmet. Det er politiet som teller. Kulturen i forhørsretten er slik at politiet er den utslagsgivende faktor. En advokat en gang sa til meg at egentlig har du 2 motparter, sa han. Du har dommeren og du har politiet. Så det er 2-1 her i forhørsretten, sa han. Og det sier jo ganske meget. Du kan spørre om hvor mange som slipper. Noen få slipper. I mitt materiale den gangen var det 5%, 95% ble varetektsfengslet. Og i andre undersøkelser har det vært enda lavere prosent som har sluppet. Så automatikken i det er altså påfallende. Altså loven har noen bestemmelser, ikke sant, om hva det skal til. Skjellig grunn til mistanke for et straffbart forhold. Og en del særbestemmelser. Skjellig grunn til mistanke for et straffbart forhold som fører til høyere straff enn 6 måneder. Og så kommer tilleggsbestemmelsene da når det er fare for bevisforspillelse, og når det er, man regner med at det er fare for at man begår en ny straffbar handling, og at man vil unndra seg forfølgelse. Det er de 3 hovedbetingelsene. Automatikken i dette er slik at det er grunn til å tro at det er helt andre formål. Hva slags andre formål kan det være? Ja, for det første så er det bekvemmelig, simpelthen, for politiet. Når den siktede sitter fengslet, så er han eller hun jo til enhver tid tilgjengelig for avhør, konfrontasjon osv. Og politi og påtalemyndighet vet hvor de har siktede. Og dessuten, ikke minst viktig, er det at fengslingen legger et sterkt press på siktede for å tilstå. Dette sier regelmessig tidligere siktede til meg. Og jeg velger å tro dem at de føler seg under et veldig sterkt press på å samarbeide med politiet og eventuelt tilstå. Det er den ene begrunnelsen, bekvemmelighetshensynet. Men det blir ikke slett ut for om de tilstår, blir de det? Neida, det gjør de jo ikke. For det er på en måte et tilleggsmoment som taler for fortsatt varetektsfengsling. Ja, bekvemmeligheten for politiet er det ene. Det andre er gjengjeldelsen.
rett og slett hevn eller gjengjeldelsespresse fra opinionen stort, og det fører da til at politiet bruker varetektsfengsling som gjengjeldelsesmiddel. Det tredje et renovasjonsformål på en vis. Man renser liksom samfunnet da, for brysomme mennesker i denne tiden. Det du sier nå, det betyr jo egentlig at den går ut ifra at den en har i varetekt er skyldig i det som vedkommende er mistenkt for, men det er jo mange som faktisk blir frikjent i hovedforhandlingene, eller i rettssaker. Ja, det er det. Det er riktig at man går ut fra, som vi har nær sagt en selvfølge, at den man har tatt er ikke bare mistenkt, men skyldig. På en måte er skyldspørsmålet hos politiet avgjort på forhånd, selv om det gjenstår mer etterforskning. Og vi har mange tilfeller til og med, i bestemte typer av saker på frifinnelser, når man har kommet til hovedforhandling. Og det viser jo da i grelt lys rettsusikkerheten knyttet til varetektsfengselsordningen hos oss. Og i opinionen utad i offentligheten, så er det jo typisk politiets versjon som blir videreført. Det er politiets syn som tydeligvis er interessant. Jeg har spurt meg selv hva dette kommer av. At det er politiet som også utad har en autoritet, et herredømme på et vis. Jeg tror det kommer av at, det er flere ting, men jeg tror det kommer av blant annet at politiet er myndigheten, og man regner med at myndighetene har en viss forstand monopol, eller tilnærmet monopol på sannheten. Og når man har den oppfatningen, så blir det jo riktig gåsøgne å gå til politiet for å høre hva som har skjedd og hvordan det ligger an. Men det som jo er så sørgelig i en viss forstand, det er at kritikken ser jo ut å prelle av. Vi har en tradisjon for kritikk av varetekt i Norge. Mener du at kritikken er relevant denne grad? Ja, jeg mener faktisk at kritikken fra slutten av 1800-tallet er like relevant i dag som den var den gang. Og jeg er ærlig talt i villrede om hvilke midler vi kan få fremskaffet for å få en slik reell nedgang. Jeg tror ærlig talt igjen at det viktigste midlet må være en offentlig opinion blant advokater og andre som driver med dette, stå samlet og simpelthen kreve av domstoler og justismyndigheter for øvrig og politiet en annen praksis enn den vi har i dag.